Hei sånn, hei sånn, og velkommen igjen til Nils Thomas sin julekalender. Jeg føler jo da at jeg skylder dere nå, på grunn av gårsdagen. Ble så kort og begrenset på alle måter. Derfor begynner jeg da med konkurransen. Og for å gjøre ting godt igjen, så gir jeg bort en 6-pakk med filmer i dag. Og det er ikke hvilke filmer som helst heller. Det her er en 6-pakk med filmer fra 80-tallet, som jo alle vet var det beste tiåret når det gjelder film noensinne i hele verden. Vi snakker om National Lampoon's Vacation, Commando med Schwarzenegger, The Lost Boys, Willow, Red Heat og også Delta-gjengen. Og Delta-gjengen var jo grensesprengende da den kom. På sikkert mer enn en måte. Dagens oppgave er en musikkoppgave. Jeg skal ha hvilket år kom den låta dere hører. Hvis vi vet året, så send meg en chat. Og så er det all good. Jeg lovte at jeg skulle altså gjøre ting godt igjen fra i går. Det skal jeg gjøre. Ikke bare for dere, men for alle faktisk. Julet handler jo om å glede andre. Langt på vei, i alle fall det også. Så i dag tenkte jeg at jeg skulle også glede ikke bare dere, men jeg skulle strekke armene også lenger ut enn det, faktisk, og omfavne så mange jeg klarer. Så det tror jeg blir kjempehyggelig. Det er jo ikke folk her. Planen var å glede folk, ikke å bare stå ute og ute på huset. Jeg tror jeg har den ennå. Ok, planen er, jeg skal se om det er noe julekort i den postkassa her, og så skal jeg skal framføre det for dem, som et sånt juletelegram. Her var det post! For å synge et brev, og brevet det står det ditt er her. Kjære Kåre, vi kan ikke se at du har betalt. Derfor går fakturaen til inkasso. Du må betale veldig, veldig fort. 4 300 000 kroner. Du kan ikke drive og lese opp brevet vårt. Det var ikke med julekort. Ha det. Beklager at det ikke var noen julekort. Det var ikke meningen å komme med dårlige nyheter. Ha det. Ja, meg da. Det var pinlig greier. Det hadde jo enda vært. Julekort så hadde det vært hyggelig, men det er ingen som liker sånne dårlige nyheter i jula. For meg, ja. Jeg har i hvert fall prøvd da.